spør eksperten presenteres av Boligbyggelaget Bate og Marina. Da var vi på plass med en ny utgave av Spør eksperten. Det er korona det skal gå i dag. Derfor har vi invitert Theis Kvalle. Velkommen til deg, Theis. Takk for det. Når du er ute i, vi kan nesten ikke si ute i festligt lag nå, for det er ikke lov å være ute i festligt lag. Likevel, når du snakker med folk på gata og sånt, må du svare på koronaspørsmål hele veien, eller hva går det i? Det går litt i korona, men jeg synes jo at folk flest er ganske oppdaterte, og de er oppriktig interesserte, og de har et ønske om å ikke utsette andre eller seg selv for smitte. Så det er helt på sin plass å komme med litt spørsmål da. I månedene som kommer her nå, så kommer flere og flere nordmenn til å bli vaksinert. Her er det en i Karmøyby som har et spørsmål i så måte, for det er jo sånn at en må ta disse to dosene. Er det med cirka 3 ukers mellomrom? Eller? Ja, altså den Pfizer-vaksinen er det 3 uker, og Moderna er det 4 uker. Ja. Her er det da en Karmøyby som er muligens fisker, eller noe sånt. Han jobber i hvert fall på sjøen, skriver han. Hei, jeg jobber på sjøen, ja, og er ofte mer enn 3 uker ute på jobb. Hvordan ordner dere at jeg får stikk nummer 2 tidsnok før jeg må på sjøen igjen? Dette må jo gå på skinner mens han er hjemme da, ikke sant? Dette tror jeg må bli en sak mellom han og arbeidsgiver, at de på en måte prøver å organisere det sånn at han får vaksin når han er hjemme. Og jeg regner med at han er hjemme i minst 3 uker når han først er hjemme, så det lar seg nok ordne. Ja, så helsemyndigheten er behjelpelig god om å se at han har litt problemer med å... Ja. Det er godt å høre. Skal vi se en litt sånn dagligdags problemstilling her. Jeg har vært snufsete og hatt litt vondt i halsen i helga, og er egentlig overbevist om at det er en helt vanlig forkjølelse. Må jeg likevel holde meg hjemme og teste meg i et sånt tilfelle? Det føles unødvendig, skriver han her. Jeg må se det litt grann an. Hvis det er en... For eksempel allergi eller bare en ren sånn neseforkjølelse, så kan den se litt an. Men har man feber, så synes jeg at man skal holde seg hjemme og teste seg før man går på jobb igjen. Har du inntrykk av at folk tester seg for ofte enn for sjelden? Litt forskjellig. Nå er det veldig rolige tider nå, og da ser man at testingen går litt ned. Men jeg har inntrykk av at folk... er flinke å teste seg når de har symptomer, ja. Mona spør her. Jeg må innrømme at jeg blir litt engstelig for å ta vaksinen når jeg leser argumentene til det jeg anser for å være oppegående vaksinemotstandere. Er det en risiko forbundet med at vaksinen ble utviklet så raskt som han gjorde, spør hun? Det vet vi jo ikke, for vaksinen er ny, men han har gått gjennom alle utprøvingsstadier, og det har vært veldig lite bivirkninger, og så er det jo en helt ny vaksine. Det er en syntetisk vaksine. Man produserer et lite fragment av arvematerialet til viruset, som man da injiserer i blodet vårt, eller kroppen vår, og så vil det løse seg opp av seg selv i løpet av noen dager. Men det er såpass lenge i kroppen at det er nok at det produserer antistoffer for viruset. Så dette er, jeg vil si at det er nok en mye mer skånsom vaksine enn de tradisjonelle vaksinene, hvor man har både injisert levende svekket virus og død virus. Enkelt har likevel sagt til meg at de vil ikke la seg vaksinere på grunn av at de frykter bivirkningene. Hvor ødeleggende er det for smittesituasjonen? Blir vel aldri kvitt viruset hvis tilstrekkelig mange ikke lar seg vaksinere? Nå er det vel... meningsmålinger som tyder på at opp til 70% vil vaksinere seg, og voksenbefolkningen, og da oppnår vi den mest sannsynlig den flokkimmuniteten som er på jakt dette, som gjør at det blir dårlige forhold for viruset å trives i her i Norge. Men når man vet hvor farlig denne koronaen kan være, så synes jeg ikke 70% er voldsomt høyt tall. Er det gjennomventet at det var enda flere som ville la seg vaksinere? Ja, er du overrasket? Egentlig litt. Når man ser på verdensbasis hvor mange som er blitt alvorlig syke og er døde, så stusser litt over det. Altså, alternativ til vaksine er et mye dårligere alternativ, sånn som jeg ser det. Dette koronaviruset, i forskjellige varianter, da, du muterer jo og står i. Er det kommet for
for å bli I en eller annen form, sånn som du ser det? Ja, altså, alle virus, de muterer, fordi de, for at de skal overleve som virus, så det viktig at de ikke dreper disse vertene sine, for et virus, det må ha en vert for å kunne formere seg. Sånn at vi ser at alle virus blir snillere med årene, det blir kanskje mer smittsomt, men mildere da, I symptomer og alvorligheter. Så disse nye muterte virusene, de jo ikke noe farligere, men de mer smittsomme. Og det kan godt være at det samme skjer med koronaviruset som det skjedde med svineinfluensaviruset, at det blir en del av sesongvirusene da, på en måte. Mm. Men hvis det skal oppstå en så alvorlig situasjon igjen som har opplevd det siste snøa året, da må det altså oppstå et helt nytt og ukjent virus da, I tilfelle? Ja, det kan jo være samme familien. Altså, vi har jo 20-25 koronavirus som årsaken til at vi hvert år blir forkjølte. Så det finnes jo snille koronavirus, og så har vi jo mer alvorlig koronavirus som for eksempel gir både SARS og MERS. Så det kan være samme virusgrupper, men det må være et annet virus da. Ja. Her har vi et spørsmål, muligens fra en Karmøy-bu. Har leilighet I alle kanter, ifølge Halla Karmøy og Bjørner I alle kanter I tillegg. Kan en reise fritt til utlandet igjen når en vaksinerte? Det jo snakk om disse vaksinepassene en kan få da og sånt. Ja. Forløpig så må jo alle I Norge følge disse retningslinjer til sentrale helsemyndigheter, at man ikke skal reise på unødvendige turer til utlandet nå. Og så kommer vel det momentet inn at det vil nok bli mange land som vil kreve et vaksinepass for at de skal helt enkelt komme inn I landet. Det tror jeg kanskje kommer til å skje på en del av disse landene rundt Middelhavet, som Spania og ja, Tyrkia kanskje, og disse som har hatt mye smitte da. Mm. Men de 30% eventuelt som velger å ikke ta vaksinen nå da, de utelukket fra utenlandsreiser? Det gjenstår å se, men altså det jo nok ikke en varig ordning, men kanskje I sommer da. Ja. Her det en som målbærer noe som mange føler. Jeg savner uteliv, konserter og sosialt fellesskap. Når cirka hverdagen tilbake og restriksjonene over? Det jo ikke lett å tidfeste det med en dato, men hva tenker du? Ja, først må jeg si at jeg savner like mye som alle andre, både uteliv og konserter og gå på stadion med og se og ha sammen med masse andre folk. Så dette noe som alle savner. Jeg tror at vi må nok tenke et års perspektiv. I løpet av høsten så har nok ting normalisert seg ganske mye, og ting blitt mye bedre I sommer også, men vi må nok måtte leve med en del restriksjoner resten av dette året, så vil jeg tro. Men hvis du uheldig og har fått korona tidligere, får det nå fremover. Mm. Har en lært mer om viruset nå? Jeg tenker for eksempel på dette med, kan jeg få permanente skader på lungene, så jeg må slite med resten av livet? Det kom frem et begrep som kalles for post-covid-19-syndrom, og det altså at det faktisk en stor andel av de som har hatt covid-19 som får varige forandringer I luftveiene. Det kan være konstant nesetetthet. Jeg har snakket med folk som når de trener må stoppe opp og hoste opp slim. Og dette ofte unge folk som hadde lite symptomer når de var syke. Så dette post-covid-19-syndromet, det skal man ha respekt for. Jeg snakket senest med en pasient for noen dager siden som ble smittet under Haugalandskonferansen, og han har fortsatt ikke noe lukt- og smaksans fortsatt. Og det jo ting som reduserer livskvaliteten, vil jeg si da. Ja, og I verste fall så får han ikke den tilbake? Det gjenstår seg, men nå det jo snart et år siden da, så vanligvis så får de da disse sansene tilbake igjen, da, men han sleit med det fortsatt. Mm. Men de som får den type langtidsvirkninger, er risikoen for å få det større jo eldre du blir da? Eller? Det det som litt spesielt, at det ofte unge folk med lite symptomer som har fått disse følgetilstandene. Da. Ja, så det best å ta vaksin. Ja, nå det jo ikke alle som gjør det, men du som smittevernlege vil vel anbefale folk å vaksinere? Jeg vil sterkt anbefale, og jeg vil
ja, säga att alternativ till vaccin är ett väldigt dåligt alternativ. Jag förstår risikera något sånt som du beskrev där, så ja, är ju valgen ganska enkelt för länge. Men vi vill ju aldrig tvinga någon att vaccinera sig, och har stor respekt för dig som är skeptiska, och de må gärna sätta sig in i det, och det går ju an och så vill jag avvänta lite grann, men alternativet är mycket dåligare än vacciner. Ja. Som ser det stora bilden här, kan varige ändringar vill man få i samhället nu när coronan är till kvart fejde ut? Blir det helt slut på handhälsning och klämming, blir det mindre av det? Och vad tror du? Nej, det tror jag inte. Jag tror ju att det mycket vill gå tillbaka igen, men jag hoppas ju att folk vill ha fokus på god handhygien och fortsatt, att de är flinka att vaska händerna och gärna ha lite handsprit med sig i, när du är ute och reser för exempel. Jag tror detta med digitala möten, det vill bli en hit vidare. Alltså, jag tror det blir färre som reser i jobböjemed till Oslo för på ett möte när de kan liksom gott sitta digitalt och ha samma möte. Så det är en del ting som kommer att förändra sig, som vi kommer att ta med oss vidare. Mm. Och det att folk har blivit flinkare med handhygienen, det visar ju igen i influensastatistiken och sånt. Ja, det är omtrent ingen influensasyke i Norge, fram till nu i alla fall. Sånn at, och det ser man också på andra smittsom sykdomar, att det är väldigt få som blir smittade av sykdomar nu. Ja. Tack för att du kunde komma till oss och informera oss om sista nytt innan corona. Nästa onsdag får vi en ny expert i studio. Har du spørsmål till eventuellt smittevernlegen eller någon av de andra vanliga experterna våra, så sender du en mail till oss på experten@tbh.no. Spør eksperten presenteres av Boligbyggelaget Bate og Marina.